Serielån, ett eksempel. Du behøver 1,9 millioner i lån for å kjøpe deg leilighet. Og du skal tilbakebetale lånet ved hjelp av et serielån. Nedbetalingen skal skje i løpet av 30 år, og renta er 5% i hele nedbetalingsperioden. Hele er her viktig for at formelverket som vi har utviklet i forbindelse med serielån skal gjelde, så må renta være konstant over hele nedbetalingsperioden. Så det er et viktig poeng. Oppgave A. Hva er avdragen per år for dette serielånet? Og hvor mye betaler du i rente det første, andre og tredje året? Og hvor mye betaler du totalt i rente de 30 første årene? Så la oss se litt på det. Oppgave A. Det var å finne avdragen per år for dette serielånet. Oppgave A. Avdrag per år. Og i en tidligere video så fant vi jo at et serielån det har konstant avdrag, og det konstante avdraget er K0 delt på N. Så i vårt tilfelle så er K0 det her, altså størrelsen på lånet er 1,9 millioner. Og vi har her N lik 30. Det er N terminer, og hver termin er ett år her. Og renta er lik 0,05, altså 5%. Da er det her lik K0 delt på N. Så kan vi sette inn 1,9 million NOK delt på 30 år. Så setter vi inn det i en kalkulator og får 63.333 NOK. Med andre ord, for at vi skal innfri dette lånet i løpet av 30 år, så må vi hver termin betale det konstante avdraget på 63.333. B. Hvor mye betaler du i rente i år 1, 2 og 3? Så la oss se litt nærmere på det. Og da har jeg følgende figur. Og den sier det at med et konstant, når vi har her de tre første årene, så har vi da, det første året har vi 1,9 million, altså vi skylder banken 1,9 mil det første året. Så det andre året, da har vi ved dette tidspunktet her betalt ned i et avdrag på 63.333, slik at for år 2 så har vi 1,9 mil minus dette beløpet, som blir drøyt 1,8. Så i år 2 så må vi betale rente på et litt mindre beløp, altså på drøyt 1,8. Så på dette tidspunktet så betaler vi et nytt avdrag på 63.000, og det er vårt andre avdrag. Slik at for år 3 så har vi da 1,7 drøyt million i lån. Det er altså 1,9 minus 2 ganger 63.333, og det blir dette. Så la oss se da, renta for år 1 er da lik, da betaler vi 1,9 million, renta for 1,9 million, altså K0 ganger R. Så setter vi inn det, 1,9 ganger 0,05, nok. Setter vi det inn i en kalkulator, og da får vi 95 000. Så, med andre ord, det første året så betaler vi 95 000 i renta. Så, år 2, da betaler vi rente av dette beløpet. Og dette beløpet er det samme som K0 minus 1 ganger avdraget. Og det er det vi skal betale rente av nå. Og da får vi, nå setter vi inn her, så setter vi 1,9 million minus 1,9 million delt på 30 gange 0,05 nok. Så satte vi det inn i en kalkulator og får 91.833 kroner. Med andre ord, den renta vi betaler i år 2 er 91.000,
Altså litt mindre enn året foregående. Så tar vi det tredje og siste året, A3. Da skal vi altså betale renta av 1,773. Og da får vi K0 minus 2 ganger K0N. Og det blir 1,9 minus 2 ganger 1,9. 30 ganger 0,05. Nok. Så setter vi inn det i kalkulator og får 88.667 nok. To strek foran og to strek bak. Og andre ord, her har vi litt mindre rente igjen. Og sånn går det gradvis nedover. Så den her går da videre bortover sånn. Og da kan vi spørre spørsmålet, hvor mye rente betaler vi totalt i løpet av disse 30 årene? Så la oss se på det. Se. Totalrente. Jo, men det her er jo et serielån. Og et serielån, det har vi et uttrykk for, nemlig at den totale renta vi betaler er gitt ved denne formelen. Så la oss se da at R30 serie, det er jo litt gitt ved K0 ganger R, N pluss 1, og skriver vi opp formelen først, og så setter jeg inn tall. Så kan jeg da sette inn 1,9 millioner her, ganger renta som er 0,05, og så N vår, det er jo 30 år, pluss 1, alle, nok. Og så setter vi det her inn i en kalkulator, og da får vi 1.472.500. Nok. To strekk foran, to strekk bak. Med andre ord, for å låne 1,9 millioner og tilbakebetale det, på 30 år, så må vi i tillegg til å innfri lånet selvfølgelig på 1,9, betale nesten 1,5 i rente. Da har vi forutsatt at renta er 5% i hele nedbetalingsperioden på 30 år.